Ja, godtfolk, velkommen til årets første Europa-kafé. Vi er cirka akkurat nok mennesker til å klare oss halvannen time med luft, og etter det så går det ille. Neida, dette blir gøy. Dette er vår første Europa-kafé for 2016, og vi har satt migrasjon på en dagsorden. Det er mulig å twittre og kommentere på dette møtet via Twitter på hashtag Europa-kafé. Det blir også streamet live, og vi kommer til å være på YouTube i ettertid for de som ønsker å ta opp og bruke dette videomaterialet og lydmaterialet til andre interessante ting. Vi har et stort panel, en heftig innleder og en meget god møteleder, og da ønsker jeg dere tar godt imot Petter Eide. Ja, tusen takk for en veldig hyggelig introduksjon. Jeg skal bruke 2 minutter bare for å sette agendaen. 1 million har flyktet til Europa i 2015. Og vi har alle sammen sett scenene. Båtflyktninger, døde på strendene, piggtråd og vannkanoner. Flere kommer til å komme i 2016. Konfrontert med 100 000-vis av mennesker på flykt, så står Europa og EUs ledere foran en ganske selvmotsigende opinion. Noen ser på migrasjon som et solidaritetsprosjekt, andre ser på det som en tsunami, og de bruker ordet bølge, som velter over oss og fratar oss all kontroll. Noen vil gjerne hjelpe de som lider, samtidig som de ønsker en strengere asylpolitikk. Landene i EU er forpliktet til å gi asylsøkerne tilbyr asylsøknader og asylprosesser, samtidig som de stenger grensene. Paradoksene står i kø. EUs ledere og EUs institusjoner har så langt ikke greid å løse denne utfordringen innenfor rammen av en felles europeisk politikk. Et overordnet visjonært spørsmål er om migrasjonen lar seg stanse. Et annet spørsmål er om den bør stanse. Tenk på det. Spørsmålet vi skal diskutere, vi skal altså ikke drøfte norsk asyl- og flyktningepolitikk. Storskog og Sylvi Listhaug er ikke på dagsordenen. Og de som prøver å snakke om henne, de... Vi skal diskutere hvordan har Europa og EU respondert på flyktningutfordringene, og hvor går veien videre. Det sitter et flott panel av mennesker her, de skal dere bli mer kjent med etterpå. Aller først så ønsker jeg velkommen til direktør Frode Forfang i UDI. Han er kjent for de aller fleste av dere, så jeg tror ikke jeg trenger å presentere ham noe nærmere. Vær så god, Frode. Takk skal du ha, Petter. Og det var veldig hyggelig å bli invitert til dette møtet og få anledning til å presentere noen synspunkter på migrasjon, flyktninger og det som skjer i Europa på det feltet. Jeg hadde tenkt å være veldig åpenhjertig, men så glemte jeg dette med streaming og twittering og sånt. Men jeg skal prøve å fortsatt si det jeg mener. Det som jeg jo merker er jo at dette er jo ikke et tema, og det merker vi sikkert flere, at dette er ikke et tema bare i Norge. Det har jo nådd helt på topp i dagsorden, det ser man jo avisene hver eneste dag her i landet. Men det er jo et tema som er helt på topp i store deler av Europa. Jeg var før helgen på et europeisk asylmøte, noe som kalles EASO, altså det europeiske asylstøttekontoret, og møtte mange av mine kolleger der, og diskuterte akkurat de samme spørsmålene som står på dagsorden nå. Og da får du jo også sjansen til å snakke også med mange på tomannshånd, og det man merker er jo at dette er virkelig tema i en lang rekke land. Ikke bare høyt på dagsorden, men i veldig mange land helt på topp på dagsorden. Også innenfor EU-samarbeid som sådan, så er jo dette nå nådd helt til topps. Og det har jo ikke alltid vært tilfelle på asylområdet, fordi asylområdet har jo gradvis vokst fram i EU-samarbeidet. Det er for en god del år siden, og opprinnelig, så var jo ikke asyl en del av samarbeidet i det hele tatt. Og så kom det på slutten av 90-tallet, og gjennom 2000-tallet, så ble det jo en del av EU-retten, med flere direktiver som regulerte hvordan EU-landene skulle håndtere asylsøknader og asylspørsmål. Men før det så hadde man jo også Schengen og Dublin, som jo er viktige deler av dette regimet. Men dette, alt det som nå skjer har skjedd nå i løpet av særlig høsten i fjor, det har jo endret mye av debatten i Europa. Jeg tenker som så at egentlig så har utviklingen på asylområdet gått litt sånn under radaren på det aller høyeste politiske nivået i Europa.
har vært litt for de spesielt interesserte. Riktignok så er dette et stort tema i mange land, men på EU-nivå, mitt inntrykk er at det har gått litt under radaren, i hvert fall på det øverste nivået. Nå er det ikke bare over radaren, det er på en måte helt øverst på agendaen, også på EU-nivå, gjennom det som skjedde i fjor. Og vi ser jo nå også hvor harde, eller hvor kraftig disse utfordringene som skjer i Europa og flyktningstrømmene, beklager ordet strøm, på hvordan det påvirker nå samarbeidet mellom landene i Europa, og det illustrerer også en del av de interessemotsetningene som man har i Europa. Og da er det et sånt poeng jeg har lyst til å være fremme ved først, og nettopp som knytter seg til disse interessemotsetningene, og det er at det vi nå ser er at EU-landene inntar litt ulike roller, eller har fått tildelt på en måte litt ulike roller i det som skjer eller har skjedd i løpet av høsten, eller i løpet av fjoråret. Du har noen land som har rollen som det man kaller frontlinjeland, eller altså Schengens yttergrense, de landene som altså først møter flyktningstrømmen. Det er da typisk Hellas og Italia, som merker det på kroppen i veldig stor grad, og har merket det over år, men merket det særlig i løpet av den høsten vi har bak oss. Det er én rolle. Så har du noen land som, og da snakker jeg om EU-land, som mer kanskje har blitt det jeg kan kalle transittland, land som disse asylsøkerne reiser gjennom, men som ikke de har til hensikt å søke i, hvis ikke de må, men som de har til hensikt å reise gjennom til det som er destinasjonen. Og i den kategorien land så kan man jo i hvert fall trekke fram et land som Ungarn, Bulgaria er litt begge deler, litt avhengig av nasjonalitet, men Bulgaria er i hvert fall i stor grad et transittland. Kroatia, Slovenia, ja, typiske transittland. Østerrike er også litt transittland, men er også et ankomstland eller destinasjonsland for en del, men er enda mer et transittland enn et ankomstland. Så har du den tredje gruppen, og det er de landene som er de helt klart prefererte destinasjonslandene. Da kommer jo Tyskland og Sverige absolutt øverst på den listen. Og det var jo slik lenge da syrerne begynte å komme til Europa, og helt fram til i hvert fall i fjor sommer, og det er vel i hvert fall, jeg har ikke sett statistikk på dette helt nylig, men det var lenge slik at 60% av alle syrere som søkte asyl i Europa, søkte i enten Tyskland eller i Sverige. Slik at det bare illustrerer hvor skjevt det er. 28 EU-land pluss Norge og Sverige, så snakker vi om 30 land som er i dette samarbeidet. Men to land får altså 60% av den viktigste gruppen, nemlig syrere. Så det viser bare hvor skjevt dette fordeler seg. Men det var den tredje gruppen, altså Sverige og Tyskland da spesielt. Så har du en gruppe nummer fire som jeg vil kalle sånn mellomgruppen, som da er de landene som er i en sånn mellomposisjon, hvor jeg vil plassere de nordiske landene utenom Sverige, land som Nederland, Belgia, Sveits, til dels Østerrike. Det er den gruppa imellom. I hvert fall et eksempel på gruppa imellom. Kan ha glemt noen. Så har du til slutt den siste gruppen. Det er de landene som jeg vil si på en måte langt på vei har sluppet unna, eller som ikke har merket så mye til denne situasjonen. Der har du i øst, så har du store deler av Øst-Europa. Store deler av Øst-Europa er i den kategorien. I sør så har du i hvert fall sånt som Spania og Portugal. Du har Storbritannia og Irland. Men jeg vil også egentlig, når man tar folketallet i betraktning og størrelsen og rikdommen på landet, så vil jeg ta med Frankrike i den kategorien. Slik at du har, sånn sett så har du altså, landene treffes altså veldig ulikt av denne situasjonen. Og det er klart at det påvirker også hvordan man løser denne krisen, og hvilken interesse landene har av å finne løsninger, eventuelt hva slags løsninger man har interesse av å finne. Så det er i hvert fall, jeg tenker at det er i hvert fall en viktig grunn til at dette nå er en stor krise i EU. Man har ikke en felles interesse i å løse dette. Krisen er ikke over. Vi tror kanskje det i Norge nå, når vi ser at asylankomstene stuper markant. Det kommer nå hittil i januar færre asylsøkere til Norge enn de gjorde i januar i fjor. Og januar i fjor var ikke noe høyt tall. Slik at nå har ankomstene stoppet veldig opp, for å si det forsiktig. Men tilbake til dette JASO-møtet jeg var på før helgen. Der snakket jeg med mange kolleger og fikk presentert mye tall på hvordan dette bildet ser ut andre steder. Og jeg kan si at bildet ser helt annerledes ut sør for
sør for Sverige, for å si det sånn. Der er de fleste, mange land, sånn som Nederland, Belgia, Schweiz, de opplever 3-4 ganger høyere ankomster nå enn i januar i fjor. Hellas får nesten nå flere asylsøkere hver dag enn de fikk i hele januar i fjor. Så situasjonen inn til Europa er fortsatt kritisk, og det er ingen måte slik at krisen er over. Og det som nå er løsningene, eller det som nå, eller det som er risikoen i denne situasjonen, det er jo at flere av de byggverkene man har i Europa på dette området vil gå i oppløsning. Schengen-samarbeidet er jo allerede sterkt utfordret gjennom at flere land innfører grensekontroll, og at man nå jo diskuterer om man skal forlenge de grensekontrollene utover de maksimumsgrensene som allerede er innført. Så Schengen er i aller høyeste grad under press. Dublin-samarbeidet tenker jeg også er under betydelig press. For hvis man nå skulle få orden på enkelte andre ting rundt dette, altså hvis Dublin, altså det er bare sånn, altså det er litt absurd dette Dublin-samarbeidet, for hvis det skulle fungere helt etter hensikten, så skulle Hellas i fjor ha behandlet over 600 000 asylsøknader. Og det alle skjønner at den situasjonen lar seg jo ikke, den er jo helt utenkelig, det er jo ikke mulig. Men i teorien, etter sånn som systemet fungerer, så skulle det vært sånn. Men i virkelighetens verden så vil det jo aldri kunne bli sånn. Så diskuterer man relokalisering som et alternativ, nemlig at personer som allerede har kommet til Hellas og Tyrkia kan relokaliseres ut fra et byrdefordelingsprinsipp til ulike europeiske land. EU-rådet vedtok jo at man skulle i hvert fall i første omgang relokalisere 160 000 asylsøkere. Foreløpig så har man, jeg husker ikke det siste tallet, men det er altså noen hundre, altså det er godt under 1000 som er relokalisert så langt. Det er flere mennesker, byråkrater og andre som har vært involvert i prosessen med å relokalisere enn som er blitt relokalisert. Bare det sier noe om dimensjonene når man skal se på hvor vellykket eller ikke vellykket det systemet er. Og det er ingen grunn til å tro at dette blir noe lettere fremover, fordi at hele systemet med relokalisering er jo basert på at man skal relokalisere personer som allerede har kommet inn i Europa, og som har en klar preferanse om hvor de vil. Men relokalisering betyr jo ofte da at de skal til et annet sted enn der de primært vil. Og de fleste vil jo da prøve å unndra seg den relokaliseringen. Og selv om man skulle klare å få til dette systemet på den måten at landene håndterte dette mer effektivt, så kan man bare forestille seg den enorme bruken av tvangsmidler, transport med politieskorte og alt sånt, som skal gjøre for å flytte 160 000 mennesker, og det er jo bare en brøkdel for øvrig, alle de som kom som asylsøkere til Europa, rundt omkring i Europa, til stedet hvor asylsøkere ikke ønsker å være. Så det er veldig mange krevende utfordringer rundt akkurat dette systemet med relokalisering, og mitt inntrykk, i hvert fall når jeg var på dette møtet i ASO før helgen, det var at dette systemet, sånn som det nå er satt opp, foreløpig i hvert fall, at det har så mange svakheter at det var ikke ordentlig gjennomtenkt, og at man er nødt til å finne fram til andre løsninger. Så vet ikke jeg hva de andre løsningene er, og jeg tror at det som vel kommer til å det som er risikoen er at det blir flere grensekontroller mellom landene i Europa. Men så er det store spørsmålet er hva man gjør med Tyrkia, om man gjør et eller annet der i forhold til å altså inngå avtaler med Tyrkia som stopper altså innstrømmen fra Tyrkia til Europa. Det er vel kanskje det som eventuelt kan endre situasjonen dramatisk, men jeg vet ikke om noe annet som kan gjøre det. Men jeg har jo da, jeg skrev jo et innlegg her, eller en kronikk, eller blogginnlegg var det opprinnelig, her for noen uker siden, hvor jeg prøvde å gå litt inn på akkurat den problematikken rundt hvordan skal man løse dette, og samtidig ivareta hensynet til flyktninger. Altså det var et viktig poeng for meg. Hvordan kan vi håndtere dette slik at man klarer å håndtere og regulere og få litt kontroll på flyktningssituasjonen i Europa, men samtidig ivareta flyktningene? Og da tok jeg utgangspunkt i det store paradokset som ligger i dagens situasjon, nemlig at vi har slått fast at det er en grunnleggende rett å kunne søke asyl. Det er en del av folkeretten å kunne søke asyl i det landet man kommer i. Først. Samtidig så gjelder ikke den retten mer enn at de landene som bruker den retten, eller som har på en måte vedkjent seg den retten, gjør alt de kan for å hindre asylsøkere i å få muligheten til å benytte seg av den retten. Slik at den retten er basert på menneskesmugling, ulovlige, irregulære grensepasseringer,
farlige reiser, høye priser i det hele tatt. Det er, dagens system er basert på det. Det er en grunnleggende forutsetning for at du skal kunne søke asyl, at du bryter loven, bryter alle regler, betaler menneskesmuglere, tar en risiko. Det er forutsetningen for å kunne søke asyl under dagens system. Og da tenker jeg at det er i hvert fall et system som jeg synes det er i hvert fall paradoksalt, i beste fall. Og da er spørsmålet, hvordan kunne man løst dette? Og jeg tror at den eneste løsningen som vil være holdbar over tid, det er at Europa tar et større ansvar for flyktninger, men organiserer det på en slik måte at man tar betydelig omfattende kvoter av asylsøkere, eller flyktninger da, og tar det uttaket før de kommer til Europa. Det er mange praktiske utfordringer også ved det, men det gjør i hvert fall at da får man tatt de som har de største behovene ut. De som kommer ut, eller blir tatt inn til Europa, de slipper da å betale menneskesmuglere, de slipper å ta den enorme risikoen der å reise på den måten de gjør i dag. Og man kan velge ut de som har størst behov for asyl, uavhengig av om de har ressurser og evner til å kunne ta seg inn i Europa på egen hånd. Da ivaretar man i hvert fall behovet som flyktninger, et betydelig antall flyktninger, vil ha for å få beskyttelse. Det kan man ivareta på den måten. Samtidig som man gjennom et sånt system vil ivareta noe annet, nemlig det behovet som jeg tror befolkningen i Europa vil være opptatt av, nemlig at de må føle at det som skjer, skjer under regulerte, kontrollerte former. For jeg tror at det som skjer i dag, det skaper et voldsomt backlash, som skaper nasjonale reaksjoner i land etter land. Og hver enkelt oss kan ha sine meninger om hvordan man skal håndtere flyktninger, og hva vi mener hvert enkelt land bør gjøre om dette, men det er noen tyngdekrefter her som har med folkelig opinion å gjøre og folkelig aksept å gjøre, og vi lever i demokratier, og da tror jeg det går en grense et sted. Når antallet flyktninger og migranter går over en viss grense, så skaper det et backlash på et eller annet tidspunkt, hvor folk ikke aksepterer at det skal skje på den måten, og da må vi finne andre måter å organisere flyktninguttaket på, som ikke skaper det backlashet, men som samtidig ivaretar flyktningers behov. Og det tenker jeg er... begynner å nærme meg tiden. Men det tenker jeg i hvert fall er egentlig den eneste fornuftige veien å gå, selv om jeg må bare innrømme at hvis dere da spør meg om hva med det og hva med da og det og alle mulige slags motforestillinger, så står motforestillingen i kø, for det er mange praktiske utfordringer også med en sånn situasjon, men jeg tenker at det er en måte å gjøre det på. Jeg vil bare tenke på et liksom par andre moralske dilemmaer, fordi at, og som også har med dette paradokset å gjøre, fordi at paradokset går på at vi liksom har asylretten, folkeretten på den ene siden, og det at vi gjør alt mulig for å hindre folk å bruke den retten. Ta forholdet mellom EU og Tyrkia som et eksempel. Hvis for eksempel EU bestemte seg for at nå skal vi ha en grensekontroll som virkelig virket, vi skyver den tilbake, sånn pushback-politikk, vi bare setter grensekontrollen bare så langt ut at de som prøver seg på havet, de bare sendes tilbake til Tyrkia. Da vil folk si at det er i brudd med folkeretten, det er brudd på asylretten, det er brudd på alt. Men hvis vi betaler Tyrkia for at de skal gjøre den samme jobben, så er alt i sin skjønneste orden. Da er det ingen som vil reagere, og det er jo det man driver og forhandler med Tyrkia om akkurat nå, nettopp at de skal gjøre det. Moralsk sett så ser jeg ingen forskjell. Selv om det folkerettslig er en stor forskjell, så er det moralsk sett ingen forskjell. Samme med Storskog. Hvis det plutselig skulle åpnes grensen igjen der, og det skulle komme masse mennesker inn der, og hvis Norge plutselig bare sier at nei, vi stopper dette på en eller annen måte, det går ikke, vi må stoppe det. Det er i så fall brudd på asylretten, brudd på folkeretten. Men får vi en forståelse med Russland, som jeg har inntrykk av omtrent hele Stortinget ønsker at vi skal få til, om at de skal stoppe dette, så er det helt greit. Men hva er forskjellen for de asylsøkerne som da har det beskyttelsesbehovet her eller der? Selvfølgelig null og niks. Så det er noe sånne, jeg tenker at vi må få denne diskusjonen over fra på en måte bare å bli en sånn diskusjon om den formelle innfallsvinkelen til folkerett og alle de tingene, men se på hva er faktisk, hvilket ansvar har vi for å ivareta flyktninger, hvordan kan vi ivareta flyktningenes behov på en best mulig måte, de som har det største behovet mest, og hvordan kan vi samtidig sørge for at de europeiske landene da opplever, og befolkningen ikke minst opplever, at myndighetene har en viss kontroll på det som skjer. Takk for oppmerksomheten. Trenger vi ikke den lenger?
Ja, tusen takk, Frode. Det er befriende å høre på deg. Det er flott at vi har en topp embedsmann som tør å tenke fritt og høyt om vanskelige spørsmål, uten å bli slått med hammer av sin statsråd. Og der er du modig og et forbilde for mange. Vi har et flott panel. Jeg skal presentere de for dere. Her har vi dem. Vi må jo starte med verten selv. Og det er jo Jan-Erik Rindheim, som er leder i Europabevegelsen. Klapp for Jan-Erik. Så er det Frøy Gudbrandsen, som er politisk redaktør i Bergens Tidende. Jeg tror til og med du har en doktorgrad i asylrett, stemmer det? Asylrett, asylpolitikk. Aha. Ja, veldig bra. Velkommen. Så er det Jørgen Karling, han er professor på PRIO og har jobbet med migrasjonsspørsmål en del år. Så er det Jan Paul Brekke som sitter her, som er forsker på Ipsos og er veldig god på dette. Han har skrevet en rekke kronikker om dette spørsmålet. Klapp for han også. Da blir opplegget sånn at nå skal disse damer og menn, diskutere dette i 30-40 minutter. Litt frem og tilbake. Jeg skal prøve å styre dette innenfor rammen av tre temaer. Så når vi nærmer oss klokka 7, så åpner vi litt for salen, men siden vi er så mange, og siden vi må kjøre litt stramt, så er det ikke anledning til innlegg fra salen. Salen får lov å være med og stille spørsmål, men får definitivt ikke lov å holde foredrag, og får heller ikke lov til å komme med masse argumenter, de kan stille spørsmål. Jeg kommer til å være litt streng der, men jeg skal repetere de reglene litt senere i dag. Jeg skal gjøre det litt vanskelig for dere nå, panel. Jeg skal stille dere et litt sånn vriompeis-spørsmål før vi begynner. Og nå skal dere bare svare ett ord. Alle sammen. 1 million flyktninger har kommet til Europa i 2015. Burde det vært færre, eller burde det vært flere? Og dere skal svare enten færre eller flere. Jan-Erik. Flere. Frøy. Flere. Paul, ja, Paul. Jeg går ikke med på sånne regimer. Sorry, sånn er det. Hva sier du, Frøy? Nei, jeg sier pass, ja. Du sier pass. Fint, men har vi har fått fram noen forskjellige synspunkter på det. Jeg tror Jomen, jeg skal sette meg ned jeg også. Så ikke jeg tar så mye plass her. Et av de helt sentrale spørsmålene som Frode pekte på er jo forholdet mellom asylrett og grensekontroll. Og noe av det vanskeligste som jeg tror vi skal starte med, og vi skal starte med Jan-Erik om dette, hvordan skal EU og de europeiske landene sikre asylretten til de som kommer til Europa og søker asyl? For det første synes jeg Forfang holdt et glimrende innlegg om de utfordringer EU står overfor, Europa står overfor, med forskjellige interesser blant landene. For det andre så synes jeg selvfølgelig at det skulle komme flere inn i Europa, men færre til Europa, for egentlig skulle vi ikke ha flyktninger i det hele tatt. Derfor sa jeg færre. For det er jo ikke det at vi ønsker flyktninger, vi ønsker ikke flyktninger i verden. Men når de først kommer til Europa, synes jeg vi skal ta imot flere. Vi må samarbeide de europeiske landene imellom, og slik det foregår i dag om at alle bare velter ansvar over hverandre, er helt uakseptabelt. Men til spørsmålet, hvordan skal Europa sikre asylrett på en bedre måte enn de gjør i dag? Jeg synes Forfangs forslag om å ha en førstelinjetjeneste som ligger i nære områder er en god idé. Og jeg tror det kanskje den eneste løsningen. Alternativet er at vi setter opp ferger over Middelhavet som kan sikre en trygg ferdsel. For det er klart vi har et moralsk ansvar for å sørge for at ikke folk utsetter seg for en fare som ikke de kan tåle. Det å se mennesker drukne i Middelhavet, det å se barn på strender, det er helt grusomt. Og det gir oss et moralsk ansvar for å sørge for at ikke det skjer. Og da tror jeg forfangsidé er en veldig god idé. Jan Paul, hva mener du om dette? Det er et stort dilemma her mellom krav til asylrett på den ene siden og behov for grensekontroll på den andre siden. Er det mulig å finne en balanse mellom disse to prinsipielle størrelsene?
Ja, det er altså, jeg pleier å si at det er alle lands politikk og EUs politikk må stå på to ben samtidig, stå på disse to benene, og i visse perioder så lener man seg mer i retning av idealisme eller individenes rettigheter, flyktningen som kommer rettigheter. I andre perioder så lener landene seg og EU seg mer på den andre foten, som er kontroll og jeg skal si den harde siden av politikken. Men i dette tilfellet så tenker jeg at det er... Det var ganske, rettighetene var ganske godt sikret i EU, kanskje overraskende godt sikret i EU før denne akutte krisen kom. Så Frode var inne på det, men altså fra 97 og fremover så har det vært en overraskende positiv utvikling med en sikring av minimumsrettigheter, og ikke sånn at landene har konkurrert om å gjøre sine egne rettighetsregimer dårligere og dårligere, men tvert imot så har man blitt liggende på de nivåene, de landene som har vært over. Sånn at det har vært en overraskende positiv utvikling, men dette sjokket til systemet som har kommet nå, det endrer på en måte alle spillereglene. Så det er et annet spørsmål akkurat nå, hvordan skal landene sikre den balansen, og det er en helt tydelig utfordring. Ja, for nå er det slik, så vidt jeg forstår, at man tipper over da mot grensekontrollfokus, mer enn man er opptatt av å sikre asylretten. Ja, det er jo en slags panikk. Altså, som sett utenfra, så er det, hvis man skal snakke, så er det en slags panikk i leiren da, i alle disse landene, for hva gjør man? Det er ikke noe tvil om det, og det er ikke bare den norske regjeringen hvor det har vært, hvor man liksom ikke har visst hvordan man skal håndtere det. Det har ikke vært noe beredskap for denne typen tilstrømning. Det har ikke vært noe beredskap for folk som har gått langs veiene, for de bildene vi har sett de siste 6-8 månedene. Og vi snakket sammen i sommer om dette temaet, og det hadde de lave ankomsttallene til Norge, som riktignok var overraskende lave, men likevel så var det ikke, så kan man godt si at det var noen som forutså det, og man i Justitsdepartementet kanskje noen si det, men likevel så var dette, altså det er en helt ny situasjon. Så da, det å stå liksom trygt på de bena da, det krever at man, da skal man ha ganske litt sånn is i magen altså. Og det å lene seg bare på en sånn humanistisk side og si at her har vi åpne dører, det har vi sett i Sverige og Tyskland at ikke er, det er dumt å bruke ordet bærekraftig, for det mener jeg er feil ord, men jeg tenker at man har overvurdert mottaksevnen til landene. Så at mottaksviljen har på en måte vært større enn mottaksevnen. Og da, når det er liksom mottaksevnen, når Migrationsverkets kontorer i Malmö er proppfulle og folk ligger liksom i gangen der og de får ikke jobbet, da er liksom, nei, nå er det fullt, og da får man uheldige konsekvenser for mottaksviljen, og den kan bli vanskelig å vedlikeholde. Så det er en utfordring her. Frøy, i dag har vi altså, hvis vi refererer til Frodes innledning, vi har altså en slags institusjon som er basert på to prinsipielle bærebjelker som på en måte står imot hverandre. Det ene er retten til asyl, som alle skal lage et system for å ivareta, og samtidig så er det behov for grensekontroll. Er det mulig å ha en institusjon som har disse to relativt sprikende prinsippene innebors? Altså, det har jo egentlig fungert. Nei, det virker ikke. Nei. Ja. Altså systemet man har hatt frem til nå, frem til krisen, så har det fungert ganske godt. Og jeg mener at det europeiske asylsystemet, det har fungert, egentlig fordi det ikke har fungert, fordi det har frem til nå holdt såpass mange ute, at det har gått greit. Ankomsttallene har vært såpass lave at det har vært mulig å ha både grensekontroll og sikre beskyttelse til de som har kommet hit. Og så ser man nå at systemet er i ferd med å kollapse. Jeg synes det er utrolig bra med Forfang som er kommet med disse ideene nå. Ikke for å diskreditere Forfang, men det er jo egentlig ikke nye ideer. Det som er nytt er at de kommer fra nettopp en byråkrat på det nivået og med en sånn posisjon, og det synes jeg er veldig bra. Jeg tror nå at, altså det kommer an på hvor lenge dette varer, om på en måte, situasjonen normaliserer seg, men hvis Europa fortsetter å se så høye ankomsttall, så mener jeg at det kommer til å være nødvendig å revurdere hele asylretten og systemet som er nå. Og det er rett og slett fordi norsk asylpolitikk er nå i ferd med å bli så streng at retten blir så innsnevret at den knapt har noen funksjon. Og da mener jeg at, altså jeg har vært en sterk tilhenger av det asylrettssystemet som man har hatt,
Men på et eller annet punkt så når det en grense der du ikke kan stramme inn mer uten at det får helt umenneskelige utslag. Og da mener jeg at ok, kanskje det er på tide heller å tenke nytt, revurdere hele asylretten og se hvordan man kan sikre asylretten på en, eller menneskers behov for et nytt sted å bo på en annen måte. Og her er det da snakk om å sette ulike alternative forslag opp mot hverandre, for det finnes ingen ideell løsning som sikrer alle hensyn helt perfekt. Så du frykter at den flyktningkrisen som er nå, den vil utfordre det folkerettslige prinsippet om asylrett? Er det sånn du forstår deg? Ja, fullstendig. Og når man, og det er ikke bare i Norge, altså norsk, nå skal vi ikke snakke om Norge da, men Norge har jo nå vedtatt, altså norsk regjeringen har vedtatt, Stortinget har vedtatt nye lover nå, som egentlig uttuler hele fullstendig asylretten, hvis regjeringen velger å benytte seg av mulighetene som ligger i lovverket. Og Norge er jo ikke det eneste landet som har gjort det. Og når man er i den situasjonen, så mener jeg at da, ok, hvordan, da må man tenke på den andre siden. Hvordan kan man gitt den situasjonen man står i, sikre flyktningers rett eller behov for beskyttelse på en bedre måte enn det man gjør i dag? Veldig fint. Jørgen, dette har du også forsket på. La oss holde fast ved denne problemstillingen om forholdet mellom asylrett og behov for grensekontroll. Er det mulig å lage et nytt system som ivaretar dette på en bedre måte enn i dag? Jeg tenker at den motsetningen er... Den motsetningen er egentlig helt kunstig. Det blir feil å sette de to opp mot hverandre, nettopp fordi, som Frode Forfang sa, så er det jo... den kontrollen man på en måte roper etter, den er jo alt annet enn kontrollert. For hvis europeiske yttergrenser og interne grenser er kontrollert i den forstand at man har full oversikt over hvem som kommer og sluser dem inn i et system, så er jo det fullt og helt forenlig med ikke bare asylretten, men vår plikt til å stille den muligheten til rådighet. Sånn at når man roper om kontroll for å få ned asylankomsttallene, så er det jo alt annet enn kontroll, men en slags sånn rambovirksomhet utenfor grensene, eventuelt grensekontroll som ligger et tak lenger bak, og hindrer folk i å reise fram dit hvor de kan nå Europas yttergrenser. Sånn at i et regime med full kontroll, så vil man jo også nødvendigvis ha på en måte, asylretten lett tilgjengelig. Men dette, som, i og med at kontroll jo er noe på en måte, vi alle ønsker, så er det veldig påfallende hvordan man nå roper etter kontroll, samtidig som det egentlig ikke er det dreier seg om. Ja, dette bringer oss over i på en måte forebyggingsperspektivet. Og Jan-Paul, du har skrevet en kronikk om det, sammen med Grete Brochmann, som tar opp liksom hvordan man må forebygge langs på mange flater, mange akser for å kunne begrense, kall det, produksjonen av flyktninger. Ja, dette er kanskje velkjent for mange, men det er klart man, hvis man liksom hever blikket og tenker hvordan skal man hindre at disse situasjonene oppstår, så er det jo, jeg vet ikke hvor lenge jeg kan prate om det, holdt jeg på å si, det snakket jo bare om noen forelesninger her, men jeg tenker at det er åpenbart at konfliktene, her har vi to typer konflikter, det er borgerkrigslignende tilstand, eller borgerkriger, og så har man sånne regi- og langt- og lengevarende konflikter, sånn som Afghanistan, Irak og så videre. Og Irak er en blanding, og så har man Afrikas horn, det er liksom de tre hovedområdene som sender. Og det er ikke noe grunn til å tro at dette gir seg nå, men likevel så er det en forebygging av denne konflikter, løsning av disse konfliktene, og en utvikling av hjemmeområdene. Og det der migrasjon og utvikling er sånn, det er noen norske myndigheter har holdt seg langt unna, men som man snakket om allerede på 70-tallet, og kanskje nesten er nødt til å ta opp, og jeg vet at EU har jobbet ganske bra med de perioder, og i noen områder. Ja, det er et lite synlig i Norge, men i Vest-Afrika, og sånn har man EU gjort noen forsøk på å få til en mer regulær migrasjon, og folk som ellers ville melde seg som asylsøkere, vil da stille seg i arbeidskøen i stedet, og kunne søke på å få visse plasser, og så videre. Så denne typen tiltak er noe som må til for altså en regulering av migrasjonen og en løsning av konfliktene, og selvfølgelig også arbeidet med transitt. Vi har ikke snakket, altså jeg tenker at vi burde kunne hatt et eget seminar bare om situasjonen i Tyrkia og rollen som transittland. For det er åpenbart at den migrasjonen, for eksempel, hvis du ser på ankomsttallen til Spania gjennom den vestafrikanske korridoren, så er den veldig liten. Og det er fordi at EU og Spania har avtaler med landene som ligger imellom, og ikke minst Marokko som spiller en nøkkelrolle der.
Og det jo transittland i hele vår andre resten av randsonen vår som har brutt sammen og som har skapt mye av den situasjonen vi har nå, og også tatt fra EU på en måte instrumentene til å kunne rydde opp i det. Fordi man har ikke noen samspillere i de regionene som er sånn nøkler for å kunne regulere. Da. Men tilbake til det med forebygging, for det er jo så vidt vi kjenner til, så det krever jo betydelige ressurser å legge ut på vandring fra et sted i Afrika eller til Afghanistan eller Midtøsten. Så det må jo bety at de som har få ressurser, de kommer seg aldri til den europeiske grensen, i hvert fall ikke nordover. Betyr dette at en økonomisk utvikling i de landene som produserer flyktninger faktisk vil føre til flere migranter og flyktninger? Ja, altså det var i 2013 så var dette tema for høynivåuken i New York i FNs generalforsamling, og da var dette tema, og da endte man med det, at utvikling både gir bremset migrasjon og gir øket migrasjon, og i ulike faser så vil det gi ulike typer migrasjon, og sirkulær migrasjon er et av disse temaene som er typisk. Vær så god, Jørgen. Vet man at når fattige land blir litt rikere, så ønsker flere å utvandre, pluss at flere får muligheten til det. Så det er en kombinasjon av at man får på en måte høyere forventninger til hva slags levestandard som er rimelig, og at flere får ressurser til å gjennomføre det. Og hvis vi ser historisk på hvor utviklet skal land være før de bikker over til å bli innvandringsland, så snakker vi om søreuropeiske land på 80-tallet. Så det er veldig langt fram dit til et nivå hvor ønsket om å utvandre og muligheten til å utvandre dabber av. Men det er veldig viktig å peke på det at det er et mye større problem i verden egentlig, alle de som burde få kommet seg til et tryggere sted og ikke klare det, enn den relativt lille andelen som faktisk gjør det. Vi skal bruke litt tid på Frode sin idé om å erstatte dagens ordning med et nytt og mye mer voluminøst kvotesystem. Er det, Frøy, du har et synspunkt på dette? Ja, altså det er jo selvfølgelig veldig mange problemer med en slik ordning. Den første er jo at de stedene der man kan komme seg til, for eventuelt da, å søke asyl for å komme seg til Europa, hvor mange vil velge å reise dit? Hvordan sikrer man sikkerheten til de som kommer dit? Og så videre. Men jeg tenker at likevel man er nødt til å... Altså man har jo balt med disse ideene egentlig siden slutten av 90-tallet, også på EU-plan, men jeg tenker at man er den største utfordringen, da, som gjør at jeg er for å tenke de baner nå, men grunnen til at jeg har vært imot egentlig før, frem til denne krisen, det er jo at hvordan sikrer man at landene som har kapasitet til det, hvordan sikrer man at de faktisk tar imot nok flyktninger, at de bidrar nok? Og det som jeg tenker i den situasjonen her nå, hvis man klarer å på en eller annen måte å få kontroll, eller at strømmen til Europa dabber av, kanskje på en måte momentumet forsvinner, og interessen for å bidra nok i konfliktfylte områdene, at den bare dabber av. Altså en forutsetning for at en slik ordning skal fungere, er jo at Europa tar imot minst like mange som nå. Og hele fokuset må jo nettopp også flyttes til de stedene i verden der det bor aller flest flyktninger, og det er egentlig det som har gjort meg skeptisk frem til nå. Frode, det var jo et veldig visionært forslag, og i hvert fall for de som følger med dette. Hva var reaksjonen i UD og Justisdepartementet på dette forslaget ditt? Og hva gjøres nå for å følge det opp eventuelt? Ja, forlåt meg da. Altså, jeg har jo ikke fått noen... Jeg har ikke fått noen konkrete reaksjoner, for å si det på den måten, av den betydningen at noen har uttrykt enighet eller uenighet i det jeg kom med. Det eneste jeg kan si er at jeg har i hvert fall ikke fått noen refs for å gjøre det, eller for å skrive dette. Det har blitt akseptert at jeg gjorde det, men jeg har ikke fanget opp at det er noen som har på en måte enten omfavnet eller tatt avstand fra forslaget, og hva som eventuelt gjøres. Nå er det jo bare noen få uker siden jeg skrev dette, så det er jo på en måte fortsatt tidlig. Men når jeg skrev det, så var det jo i for seg ikke
det var jo ikke som et brev til departementet med et oppfordring til å følge opp dette akkurat nå, men det var for å kaste ut en idé som jeg har tenkt på over noe tid, men som jeg synes også var veldig aktuelt på det tidspunktet da jeg valgte å publisere det, og det var et forslag, eller det var et innspill til en debatt, også for de som på en måte kan plukke det opp, men jeg tenker at det ikke min oppgave å plukke det opp videre, men det får andre gjøre, men jeg har i hvert fall kastet ut forslaget, så er det jo som Frøy sier at jeg er ikke den eneste som har på en måte tenkt i den retningen, men det har jo ikke vært veldig fremtredende i debatten, og det har vært veldig lite frem i debatten, den type måte å tenke på. Så jeg synes at det var av den grunn til å forsøke seg. Vil du... Ja. Jeg bare si at han Guterres, som nå gikk av som høykommissær, ble konfrontert med den typen forslag flere ganger, og han var jo åpen for det, samt som han så at hele denne kvoteordningen og den stemplingen de har, hvor de på en måte godkjenner flyktningene som innenfor og kvalifiserte, den er jo, ville kreve en fullstendig omlegging av det systemet, og det er ikke beregnet på det. Men hvis de kan få øket aktivitet og liksom sikre den veien, så er de åpne for det. Han bare, alltid da jeg hørte han snakke om det, så advarte han bare statene, mottaksstatene, og sa at ofte ligger vår terskel mye lavere enn dere. Dere tror at det er sånn at det å få et UNHCR-stempel som en godkjent flyktning fra en leir, da er man virkelig flyktning. Mens ofte så ligger listen mye lavere hos oss enn den gjør i mange av de mottakerlandene. Han bare som en advarsel til land som tenkte seg at nå skal vi få veldig få og godkjente og liksom prima vare. Jan-Erik, vil du kommentere dette? Det er interessant fordi at du nevnte folkeretten. Altså, folkeretten har jo ingen moral. Det er veldig viktig at folkeretten bygger på moral. Det bygger bare på alle staters likhet og suverenitet. Menneskerettighetene bygger på moral. Og det å skulle samkjøre de to logikkene da, det er jo en veldig stor utfordring. For det er helt klart at det europeiske prosjektet bygger jo på en idé om menneskerettigheter og moral. Og da skulle få det til å samkjøre internt mot da folkerettslige rettigheter som staten har, også da eksternt, det er en utrolig utfordring. Men jeg mener, der må det en eller annen løsning til, og da må det kanskje en revisjon av hele måten vi tenker, asylinstitutt, på fremover. Men ja. Veldig fint. Hadde ikke du hatt ordet helt til slutt nå, så skulle jeg spurt deg, skulle du fått dette spørsmålet nå, men da går det til Frøy. Nå skal vi over i EU. Nå skal vi diskutere. Dette er et arrangement for Europabevegelsen, men det betyr jo ikke at vi er panegyrisk støttende til alt EU gjør i dette spørsmålet. Det er jo sånn at EU har hatt en rekke toppmøter i det siste for å prøve å løse dette. Senest i dag pågår det toppmøte blant EUs justisministre for å prøve å finne løsninger. Så langt har ikke EU greid å finne en eneste løsning, hverken på en felles europeisk politikk på området, på en felles byrdefordeling, og heller ikke en felles forståelse av grensekontroll. Har EU feilet i dette spørsmålet, Frøy? Ja, det er klart. selvfølgelig. Men det er jo et sjokk. Da. Man kan si at det er helt utrolig at ikke EU var forberedt på dette her på en bedre måte. Altså, tyrkisk EU-ministeren sa jo på vårparten i fjor at hvis ikke støtten til flyktningeleirene her øker nå, så kommer det til å komme 100.000-vis av flyktninger over Middelhavet, og så gikk det et par måneder, og så kom det en million over Middelhavet. Så at man ikke har vært bedre forberedt, det er utrolig, men sånn er det kanskje at man klarer ikke å forberede seg før krisen er der. Og det er jo nasjonale responser nå på det som skjer. Men det som kanskje gjør meg... Altså, jeg er litt pessimist og litt optimist. Pessimist, fordi hele systemet åpenbart er i ferd med å kollapse. Men optimist også fordi jeg tror at når nå disse nasjonale grensene blir mer synlige, så merker også europæere verdien av for eksempel Schengen og muligheten til å reise fritt. Også så mellom Sverige og Danmark, at det er økte grensekontroller der. Altså, det er en skikkelig ulempe for folk som reiser mellom Malmø og København, det som skjer. Og sånn er det i land etter land nedover, at det er folk merker verdien av de ordningene som man har hatt, og da kanskje det blir faktisk et forengasjelt press nedenfra, kanskje, for å få disse europeiske ordningene til å fungere bedre. Jan-Erik,
Jeg må spørre deg, er du skuffet over EU i denne saken? Definitivt. For det første er jeg helt enig at de kommer for sent på banen, og for det andre at ikke de har hatt planer for dette før, og for det tredje fordi at ikke de greier å overstyre medlemsstaten. Men der er vi inne på at EU bygger tross alt på et traktatgrunnlag som bygger på folkeretten, og det er mellomstatlig samarbeid. Og det er bare i enkelte tilfeller at de har da overstatlig autoritet. Og på dette området så har de ikke kommet langt nok, som Forfang sa. Hva er ditt råd da? Altså, jeg vil jo ha en mye sterkere integrasjon. Jeg vil at vi skal verne om Schengen og ikke innføre nasjonal grensekontroll. Jeg synes det er en tragedie, ikke bare fordi at det skaper masse fuss, men det er også et brudd på tilliten vi bygger opp mellom statene. Og så vil jeg jo ha felles grensesamarbeid og et felles politisamarbeid, et europeisk FBI. Eller. Men enda litt mer visjonært rundt dette, kan man tenke seg at dette er i feil, at dette kan underminere EU som prosjekt? Det er klart det kan, men igjen så tror jeg kanskje, jeg er nok ikke så idealistisk som Frøy her, at det vil komme et press nedenfra for å åpne grensen igjen. Folk er veldig skeptiske og redde, og nasjonalstaten er veldig kjapp å gripe til. Men jeg håper da at de politiske elitene beroliger folk, sånn som Forfang gjør her, som en god byråkrat, og ikke skremmer folk, sånn som statsråden din gjør. Nettopp. Men la oss forfølge den. Altså, på hvilken måte truer flyktningkrisen EU som prosjekt og EUs på en måte krav om å integrere land sammen? Jørgen? Jeg vil jo si at det er kanskje ikke EU som har feilet, men mer nasjonalstatene i EU faktisk. For vi har både de interessemotsetningene som Frode pekte på, men også det at, så tenk på alle de politiske lederne i Europa har vært under et voldsomt press om å foreta seg noe og vise resultater, sånn at følelsen av at her må vi gjøre noe har vært sterkere enn akkurat hva man må gjøre. Og det er veldig mye lettere å vise til resultater som har å gjøre med å forskyve strømmen over på andre land. Sånn at selv de landene som på en måte har samme interesser sånn grovt sett på et europeisk plan, vil veldig fort ende med løsninger som undergraver det europeiske prosjektet, fordi på den måten kan politikerne levere resultater på kort sikt. Så det er noen mekanismer med demokratiet her som gjør det spesielt utfordrende. Men der føler jeg at vi, altså, eller jeg som forsker, har på en måte to misjoner her, føler jeg, i forhold til folkeopinionen. Det ene er jo å prøve å få folk til å se ting på en annen måte, et mer positivt syn på migrasjon, men også å gå analytisk til verk og se, ok, med de politiske realitetene vi har, hvordan kan vi få til de best mulige løsningene? Så der er jeg også helt på linje med Frode i det at klarer man å få til en ordning hvor de som kommer i større grad er på en måte godkjent som flyktninger, så kanskje det vil gjøre det lettere å ta imot flere enn sånn som vi har det nå, med mange som kommer og får avslag. Men mye av problemet her ligger nok ikke i EU som institusjon, men snarere i disse nasjonale politiske mekanismene. Jan Paul? Jeg har lyst til å si to ting her. En er å gjenta det Frode sa om EASO. Det er sånn i folkeopplysningens navn, så er det EASO er en slags en institusjon som har kommet de siste 3-4 årene, og som er et tegn på den på mulighetene som EU har, nemlig å kunne koordinere på tvers av landene og kunne sette inn innsatser for å styrke asylbehandlingen i visse grenseområder, i visse utsatte perioder og så videre, og kunne holde oppe og sikre at disse EU-direktivene gjennomføres. Sånn at det å følge litt med på det, tenker jeg er viktig. Det hadde jeg blitt glad hvis noen sa på en sånn debatt da, og jeg satt der ikke, og visste bitt, eller ikke fullt, brukte hele livet mitt på å følge med på det. Men bare gikk på kafé og hørte det en gang i måneden. Som jo er mer fornuftig, det vil jeg bare anbefale det. Så, men altså, og det andre jeg skal si var at jeg synes det er interessant å snu litt på oss og se på hva med de som kommer, hvordan er det de tenker, hvilke forventninger er det de har. Nå snakker vi veldig fra institusjonen og EU og landenes side, systemsiden på et vis, men det handler jo også om mennesker som foretar valg i valgsituasjoner og har valgsituasjoner underveis på reisen. Så det å forstå hvordan informasjonen om EU, informasjonen om EU-landene, informasjonen om reiseruter
om de ulike landene, hvordan det spiller seg ut og utløser handlingsvalg i ulike grupper, i ulike situasjoner, i nærområdene, i de konfliktområdene eller underveis. Det tenker jeg er viktig. Det kunne også holdt et fordrag om en gang, da. Så det gleder jeg meg veldig til. Selv om det ikke kommer så mange. Jan-Erik, det er jo, dere har jo tatt, gjort en undersøkelse hvor flertallet av befolkningen sier at de mener at EU er på en måte den riktige institusjonen for å håndtere flyktningkrisen. Samtidig så ser vi at EU feiler i oppgaven. Det er jo et mystisk paradoks. Eller kanskje ikke mystisk, det er i hvert fall et paradoks. Hvordan forklarer du det? Altså, 62% sa i høst i en undersøkelse vi fikk utført, helt uavhengig undersøkelse, 62% sa at de ønsket en felles europeisk løsning. Og det ser vi også i Eurostat-undersøkelser i Europa, at europeerne er, det er flere som er for en fellesløsning enn nasjonale løsninger. Men det er jo som det ville blitt sagt her, at nasjonale politikere griper veldig fort til, skal ikke si enkle løsninger, men løsninger som er lettere å forstå. Grenskontroll, det skjer når vi sender de ut og sånn. Og da blir det ro med det. Men det er ikke dermed sagt at vi hverken har løst utfordringene, eller at vi har oppfylt de internasjonale forpliktelser og de moralske forpliktelser vi har. Så paradokset her er jo at Europa ikke er integrert nok. Europa er en samling nasjonalstater, og når det europeiske prosjektet presses, så kommer nasjonalstaten veldig opp til overflaten. Og den nasjonale identitet er veldig lett å spille på i kampen mot disse ytre utfordringene. Hva vil skje, Frode, hvis EU sier at nei, dette vil ikke vi drive med lenger? Nå får dere holde på med dette hvert enkelt land. Hva vil skje da? Altså, da vil jo for det første Schengen forsvinne med en gang, fordi det er jo det første som vil skje, at den indre, altså fjerningen av indre grensekontroll, det kan jo ikke overleve uten at man har et EU-samarbeid til å oppebære det. Så det er på en måte, det vil være den direkte konsekvensen. For øvrig tror jeg ikke det vil være noen konsekvenser akkurat på dette området, fordi det du vil bare føre til er at nasjonalstatene ordner dette seg imellom, eller for seg, og at man har grensekontroller. Og det gjør allerede i dag. Ja, altså da, det er jo i og for seg andre internasjonale regler som styrer dette. Det er jo internasjonale konvensjoner som styrer i stor grad dette, og så har man EU-retten som på en måte understøtter eller forsterker i noen tilfeller de internasjonale konvensjonene, men det er jo ikke, men konvensjonene og alt det som ligger der vil jo fortsatt være der, men det vil foregå på nasjonal basis, og Schengen vil i hvert fall definitivt være det første offret hvis EU slutter å eksistere på dette området. Og Dublin-avtalen. Ja, fordi det er en konsekvens av Schengen. Mm. Altså, Dublin er en følge av at indre grensekontroll er borte. Nettopp. Hvis vi da nærmer oss litt, ikke norsk asylpolitikk, men norsk europapolitikk på asylspørsmålet. Hvis jeg stiller det litt åpent til dere, hva mener dere at en norsk justisminister bør ta med seg råd til EU og ha med seg som et slags forhandlingsgrunnlag mot EU for å i den situasjonen som vi står om for nå. Jørgen? Jeg tenker jo at hvis man tenker på litt lengre sikt, så er det jo nettopp å ta opp de prinsipielle spørsmålene som kommer veldig i bakgrunnen når vi er i en krisesituasjon. Og det gjelder jo da, sånn som det spørsmålet, eller en variant av det spørsmålet du begynte med, er problemet at det er for lett å komme til Europa og søke asyl, eller er det at det er for vanskelig? Fordi nå, veldig mye av tiltakene som settes inn, går jo nettopp å gjøre det enda vanskeligere for å kunne, på den siden, ha dette prinsippet som vi måtte stoler oss i glansen av, og samtidig ikke ta konsekvensen av det innover oss. Så at det er litt synd at det kommer på en måte fra ytterste høyre i norsk politikk den klareste oppfordringen om å tenke på de grunnleggende prinsippene, men jeg skulle gjerne sett på en måte koblingen av den viljen til å gå tilbake til basis og se på de store spørsmålene med en litt annen politisk innretning på det. Frøy, mener du at norsk, vi er nødt til å snakke litt om Norge, men vi skal se det norske i et europeisk perspektiv. Holde fast ved det, den hovedideen for debatten. Men mener du at norsk asylpolitikk, slik den har blitt utformet de siste månedene, har den et europeisk perspektiv i seg? Eller er den utelukkende ut fra norske interesser?
Altså det kommer jo hvor, an på hvor bredt du ser på det, fordi at Norge har jo faktisk bidratt en del med skip i Middelhavet og bidratt til ja, Hellas og så videre, så Norge har jo faktisk gjort en innsats på europeisk plan. De innstrammingene som har skjedd i det siste, det er jo ikke akkurat noe sånn, altså det er jo det samme som alle andre gjør, det er jo handler om å skyve de over på Sverige eller Danmark da. Så det er jo ikke noe sånn europeisk på det, men faktisk i den boken som Erna Solberg skrev et par år før hun ble statsminister, den som alle har lest titlen, Mennesker, ikke milliarder, men jeg tror ikke det er noen som har lest det inni den. Men der skriver hun faktisk at der argumenterer hun faktisk for et europeisk asylsystem. Så hvis jeg skal svare på spørsmålet som Jørgen fikk, da, så ville jeg jo da sagt til justisministeren at han burde gått og lest boka til sjefen. Ja. Akkurat. Ja, men det er interessant. Helt konkret da, det er jo, skal Norge delta i et europeisk, kall det byrdesystem, som EU lager ut en fordelingsmekanisme for flyktninger i Europa. Norge som ikke EU-medlem, skal vi gå inn i dette? Det er det jo litt debatt om i Norge. Hva mener du om det? Ja, åpenbart. Men altså, jeg har respekt for den situasjonen som UDI har vært i de siste månedene. Da. At det er jo vanskelig, den situasjonen som Norge har vært i noen måneder nå, altså, selv om det er ingenting i forhold til det andre land opplever. Så, men selvfølgelig så bør Norge være med der. Og jeg tror det er der løsningene ligger. Altså, enten om man ser for seg et FN-system som skal fordele flyktninger, eller hva man gjør, så tror jeg at uansett så må det bli en europeisk løsning på hvordan man bedre hjelper verdens flyktninger. Det kommer man ikke utenom. Jan-Erik, du nikker ivrig nå. Nå må vi høre hva du mener om dette. Ja, for det første, ikke du skal bruke ordet byrde, men ansvar. Ja, fint. En ansvarsfordeling. Ja, veldig fint. Takk. Og så synes jeg da vi kanskje skal prøve å vende oss til å bli et innvandringskontinent framfor det vi alltid har vært, nemlig et utvandringskontinent. Europa er det et kontinent som har produsert masse flyktninger historisk, migranter historisk. Nå er det kanskje på tide at vi ser at vi er et immigrasjonskontinent. Og så at vi ser muligheter. Det er ingen som ser noen muligheter i dette i dag. Det er bare problemer. Det er bare snakk om å jage folk vekk. Det er helt skammelig hvordan Europa har møtt denne utfordringen. Ja, vi prøver å forfølge litt diskusjonen om norsk politikk mot ja. Europa. Ja, det er det. Jeg så på det for noen år siden, jeg ble bedt om av EØS-utredningen, som han Seierstedt hadde ansvar for, å se på det, Norges tilknytning til EU på dette området, og litt om innstillingen. Det ble skrevet en melding om det, om man er, altså en stortingsmelding også om dette. Så og der er hovedbeskjeden på tvers av ulike regjeringer at man ønsker å tilpasse seg EU så mye som mulig, ikke minst for å være så lite synlig som mulig som sånn destinasjonsland som har interesse av å være og opprettholde standardene, men ikke stikke seg ut. Så når man stikker seg ut, så må noe gjøres og tiltak treffes, men så lenge man ligger på en måte i skyggen av de andre, så er det så oppfattes det som bra, og et ønsket da, en ønsket situasjon. Så det er en aktiv norsk politikk på området? Da? Nei, så da kan man si, så det var jo da diskusjonen i det jeg holdt på med da, var jo da ok, men er det ikke sånn, her har man flere muligheter for å gå inn, ofte så blir man overhørt i EU på mange deler av dette området her, men vi har Schengen formannskap for eksempel, eller sekretariat der en periode, man har visse sånne ting man kan trykke på litt, og vært aktiv for å komme med i EASO for eksempel, for å være med der i der også, og så man blir ikke hørt så innmari på dette feltet. Det har vært mitt inntrykk. Det er vanskelig å bli hørt, og man har ikke ønsket å rope så veldig høyt heller på dette feltet. Så lenge det har fungert, ok. Det er jo sånn som det ofte er i politikken. Hvis det ikke er noe sånn, hvis det ikke brenner, så kan man ha blikket festet på andre områder. Frode, hva synes du er det viktigste i norsk europapolitikk på dette området? Er det at Norge skal ta del i en felles ansvarsfordeling? Eller at Norge skal være med i politiske forhandlinger om gode løsninger for hvordan de gjør det? Eller andre spørsmål? Jeg vet ikke om jeg skal gå så veldig langt inn i akkurat de spørsmålene. Jeg kan bare si at Norge er jo med i disse møtene som diskuterer asyl i Europa. Selv om vi ikke er en formell del av EUs asylpolitikk, i hvert fall ikke den delen som gjelder disse asyldirektivene, så er i hvert fall norske myndigheter med i mange av de diskusjonene som
som pågår, og når det gjelder dette med denne fordelingen, reallokeringen, så jo Norge også faktisk med i det arbeidet. Det var jo tilbudt, Norge har jo tilbudt under den nåværende regjeringen å ta imot et visst antall på relokalisering, slik at Norge er jo faktisk inne i dette. Og til dette med hvorvidt Norge har innflytelse eller ikke, og alle de tingene, og hvorvidt Norges stemmer legges merke til eller ikke, så mitt inntrykk mer at det tror jeg ellers generelt i EU, at det ikke nødvendigvis det å ha noen maktmidler eller stor befolkning og penger som nødvendigvis avgjør, men det også det å ha ideer og forslag kan faktisk og skape allianser om det. Det er også noe som kan legges merke til, da. Og jeg merket jo til min tilfredshet da jeg var på EASA-møter, at det var flere som hadde fått med seg mitt innlegg da jeg var der nede, uten at jeg selv hadde bidratt til det, men det var rapportert gjennom ambassader og så videre, og dette er jo noe som alle følger med på, så dette var faktisk, ikke om ikke alle kjente det, så i hvert fall en god del hadde allerede hørt det før jeg helt klart hadde sagt noe som helst. Jeg hørte at du hadde sittet en sen kveld og oversatt det til 10 forskjellige språk, og så du skulle få den støtten. Ja, Paul, du tok mikken. Det betyr at du vil kommentere dette. Jeg skal bare si det at Norge er tilpasset EU på den måten at vi, selv om vi bare er formelt tilknyttet gjennom Schengen og Dublin, så er vi indirekte tilknyttet, er indirekte forpliktet av de andre direktivene, også fordi at de gjennom disse to formelle tilknytningspunktene, og det er en del man ikke så er skrevet så mye om i norsk offentlighet, er betydningen av domstolene i EU for norsk praksis på dette feltet, som har fått mye større betydning jeg tror norske myndigheter var klar over, og som norske myndigheter følger da nå nøye med på hvilke dommer som skjer der, og det virker direkte inn og blir fullt veldig nøye med på av norske myndigheter. Ja, tusen takk. Vi skal nå gå over til, ja, nettopp, du tok poenget, Trygve. Da må jeg bare spørre arrangøren om vi har en bærbar mikk, en sånn trådløst mikk her. Har vi det? Dessverre. Det har vi ikke. Men det betyr jo, dere trenger ikke liksom å, for å gjøre dette litt enklere, så kan dere liksom gå i kroken. Og man trenger ikke å liksom komme på her og holde et innlegg. Bare kom på siden her, still et spørsmål, og ja, men da vil jeg at du, Kristian, skal notere hvem som ber om ordet, så du kan styre. For nå er det mange hender å være. Kan du skrive opp og fordele rekkefølgen? Ja, vi starter med Trygve. Da, dette er Trygve Nordby, han er tidligere UDI-direktør. Trygve, du får jo ikke holde noe lang innledning, vet du. Du stiller et spørsmål. Ja, jeg skal bare gi et premiss for det spørsmålet, fordi at flyktninger handler om å gi mennesker beskyttelse i land med krig. Folk må få internasjonal beskyttelse utenfor landets grenser, ikke sant? Så et eller annet sted må asylretten tre inn. Så mitt konkrete spørsmål til Frode, og for så vidt dere andre også, snakker dere nå om en europeisk, hva skal vi si, en europeisk tolkning av hele folkeretten som skal være forskjellig fra Europa? Det var ingen som ropte på å endre flyktningeretten da Malawi fikk over 1 million fra Mosambik. Det var ingen som ropte på å endre folkeretten da Kenya fikk nesten 1 million fra Somalia. Så nå skal vi altså lage en europeisk særordning. Er det fordi at vi er så veldig rike? Eller hva er det for noe? Ja, veldig bra. Vi holder det spørsmålet på lager. Trygve spør altså om det vi diskuterer nå er en europeisk særordning eller unntaksordning, og om vi må ha et globalt perspektiv på dette. Flere spørsmål. Vi tar inn et par spørsmål til, og så kan panelet svare. Det er en som har gjort seg klar bak det. Sinan ditt først, ja. Så kommer det spørsmål. Ja. Hei, jeg heter Henrik Helmer Larsen. Jeg kommer nettopp tilbake fra da Lesbos, som har tatt imot over halvparten av disse million flyktningene som har kommet til Europa. Og mitt spørsmål er vel egentlig at det er et faktum at det er ingen som drar fra Tyrkia til Europa og tar den over de 10 kilometerne med vann der, hvis det er trygt i Tyrkia. Det finner du ikke det individet som gjør. Og nå har EU betalt, eller har sagt til Hellas, at hvis ikke de stopper denne strømmen eller flommen innen 6 uker, så vil de presse dem ut av Schengen. Hva gjør vi da? For det her kommer, altså det sier jeg rett, så det her kommer til å koste liv. Vi har sett det her daglig med de båtene som kommer over. Og de kommer. Nå har det kommet mer i løpet av januar enn det har kommet til de første 3 månedene i fjor. Men hva er spørsmålet? Ja, hva gjør vi med det at EU, eller siden EU vil at Hellas skal stoppe denne flyktningstrømmen i løpet av 6 uker,
Hvordan skal vi gjøre det? Hvordan skal vi forholde oss til, til dette? For det lar seg faktisk ikke gjøre. Fint. Altså, du sier, du mener, altså, hva skal man gjøre? Hvordan skal vi løse det presset fra EU på at Hellas skal stoppe flyktningestrømmen? Ikke sant? Ja, nettopp. Da det en til på din side, Petter. Ja. Hvis vi kan bare ta den, så har vi allerede linet opp noen etterpå. Hei. Takk. Hei, jeg heter Lindis, jeg jobber i Leger uten grenser. Tusen takk for veldig, veldig fine innlegg. Det er veldig interessant. En ting som jeg savner både denne debatten og debatten generelt, og ikke minst konkret på bakken, er det humanitære siden ved det. En ting er folks asylrett, men det andre er de humanitære behovene de er, det være seg medisinske eller mat, vann, tak og hode, som de til i veldig, veldig stor grad ikke får. Og jeg lurer på hvorfor tror du det både er så fraværende i NOFTI-debatten og den politiske debatten, både i Norge og i Europa. Bare for å legge til da, vi har da folk i Hellas, og også nå i Frankrike, som ser forhold som er mye verre enn det vi ser både i Sør-Sudan og i Burundi. Ja, veldig bra. Godt spørsmål. Hvorfor er de humanitære perspektivene fraværende i debatten? Men da snakker vi litt om de første spørsmålene. Du nikker frø, så det betyr at du har lyst til å være med på det med en gang, hoppe inn med en gang. Trygve stilte spørsmålet, diskuterer vi her en europeisk løsning eller en global løsning? Da ser jeg med utgangspunktet må jo være at altså, i dag så får jo ikke verdens flyktninger får ikke god nok hjelp og god nok beskyttelse noe sted, og det, eller jo, noe sted gjør det, men det må være utgangspunktet, altså, men, og, som har blitt aktualisert gjennom denne flyktningkrisen. Og kanskje er det sånn at det som skjer i Europa nå, og nettopp at det har kommet så nærme, at det kan brukes også til å gjøre noe med verdens flyktninger andre steder. Og altså, jeg tror egentlig, altså, egentlig så tror jeg ikke at det kommer til å virke, men kanskje neste gang det oppstår en akutt krise som i Syria, at man forstår på hvilket nivå man må tilby hjelp på et mye tidligere tidspunkt. Da. Det er jo det man kan håpe på. Men altså, jeg tenker at det må være utgangspunktet for enhver diskusjon om hvordan man skal endre eventuelt da, hele asylinstituttet sånn som det er i dag. At det må være å hjelpe flyktninger. Altså, at i premisset må være at verdens flyktninger i dag ikke får god nok beskyttelse. Jan-Erik, bare akkurat på dette spørsmålet. Har Europabevegelsen også litt for snevert europeisk perspektiv på dette? Det kan godt være vi har. Men altså, vi må ikke glemme at blant de 10 landene som har flest flyktninger blant befolkningen, så er det ingen europeiske land. Så det er klart at den utfordringen er mye større andre steder enn i Europa. Men at Europa nå tar det opp, er kanskje litt sånn selvgodhet eller et eller annet stygt med oss. Men på den andre siden, det er bra at det blir tatt opp, at vi kanskje søker nye løsninger, tenker jeg. Men det er også et paradoks at vi er jo rikere noen gang. Altså, for 50 år siden så var vi fattige og kunne ta imot flyktninger uten store problemer. Og i dag, når vi er rike, så kan vi ikke. Så kom spørsmålet fra Henrik om Hellas. Hvordan skal vi hjelpe Hellas, eller presse Hellas, til å håndtere utfordringene sine? Jørgen, vil du prøve å svare på det? Nei, der har reaksjonene kommet ganske tydelig, bare i går og i dag, på at det presset er usaklig og urimelig. Også videre på Tyrkia, sånn som Frode trakk fram, at det her kan man ikke presse seg frem til noen løsning, hverken i Hellas eller Tyrkia. Hva kan gjøres da? Frode hadde kommet tall her på Hellas som var voldsomme. Hva kan EU gjøre for å bidra i Hellas, hvis vi kan svare kort på det? Det må jo være å legge til rette for at folk, enten frivillig eller med relokalisering, kan komme videre fra Hellas til andre europeiske land. Det er den eneste måten å håndtere det på. Og, ja, for all del. Vi tar Hellas-problemet, ikke sant? Nei, det første. Ja, selvfølgelig, får det være rett til deg. Så det må du svare på. Ja, når det gjelder dette med hva vil jeg gjøre med asylinstitutt eller flyktning, eller asylretten, altså, mitt hovedanliggende er ikke å fjerne asylretten. Det er ikke det som var mitt hovedanliggende. Mitt hovedanliggende er at jeg tror at vi er nødt til å organisere dette på en måte som
folk opplever som regulert og som ivaretar flyktninger. Men jeg tror ikke at et system som ivaretar flyktninger på den måten at vi kan ta imot et stort antall kvoteflyktninger, altså gjenbosette veldig mange, jeg tror ikke det finnes ingen mulighet for å kombinere det med den asylretten vi har i dag. Jeg tror ikke vi kan få til begge tingene samtidig, og da må vi finne en eller annen form for mekanisme som gjør at Europa tar på seg en forpliktelse til på en helt annen måte å løse problemene for verdens flyktninger, inkludert å ta en del av dem til Europa. Og da tenker jeg at en del av den pakken er knyttet til dette med asylretten i den form som den i dag har, og så ser jeg all verdens problemer både i hvordan, altså hvor skal man ta ut disse, på hvilken måte man, altså man har jo i Libanon, Jordan, Tyrkia og sånt, men en del andre steder er det kanskje mer problematisk. Hvordan skal man ta dem ut, og hva gjør man med de som likevel eventuelt måtte komme? Altså, det er mange spørsmål som kan reises, og som de ikke nødvendigvis jeg har alle svar på, men jeg tenker at det er den der grunnleggende biten, nemlig du kan ikke kombinere en asylrett som innebærer en automatisk rett til alle de juridiske prosedyrene, alle de tingene som i dag ligger i asylretten, med det å også åpne opp for en veldig stor grad av kvoteflyktninger. Jeg tror ikke det lar seg kombinere. Kan jeg få utfordre deg på det siste spørsmålet, Jan Perl? I stedet så kom vi, det siste spørsmålet var, hvorfor har vi ikke et sterkere humanitært fokus på denne debatten enn det vi har? Altså, det er... jeg følte det var en partsinnlegg fra Leger uten grenser. Ja. Jeg argumenterer aldri mot Leger uten grenser uansett, så jeg er veldig for det. Nei, de humanitære aspektene. Jeg føler at de humanitære aspektene ved denne krisen har vært veldig fremme. Kanskje ikke så mye transitt og i de europeiske Iran-zone-landene. Så det er bare et godt poeng å bare si ja til det. Det er viktig at det er fokus på det også. Det skal være, vi var i Italia og gjorde et sånt feltarbeid for et par år siden, og selv da, før denne store ankomstbølgen, eller disse ankomstene, så var det... så har ikke det italienske systemet noe sånn, det fungerer ikke så veldig godt for integreringsstøtte for folk som, fordi landet i, når det er situasjonen med arbeidsløshet, så er det er tungt i de landene, også for folk som bor der. Sånn at det starter på dårlig nivå, og hvis du da fyller på med folk, så er det ikke noe system som kan ta imot. I Italia så var man opptatt av at dette systemet er basert på at du har familie. Har du ikke familie til landet, og ikke har en tante på landet du kan dra hjem til når du blir arbeidsledig, så er det sorry, da går det ikke så bra med deg. Men det første poenget, jeg synes det er viktig å si om dette med for nå snakker vi litt sånn løst, vi burde ha et nytt asylinstitutt. Den tenker jeg juristene burde slå ned på ganske hardt, fordi hva er det vi da snakker om? Snakker vi om en ny flyktningkonvensjon? Er det det vi snakker om? Og i så fall, hvordan skal det gjøres? Dette har man diskutert, det har vært flere leire innenfor migrasjonsforskningen lenge, men hvis man mener virkelig at man skal åpne den boken og starte på nytt og få landene, tenk deg alle de ulike interessene som er i disse landene som har skrevet ut den konvensjonen, til å bli enige på nytt, så vet man for det første ikke hvor lang tid det vil ta, og man vet ikke hvor man ender. Igjen kan man ende et helt annet sted enn det man tenker seg. Det er et veldig avansert arbeid. Og så siste poenget rundt det, det var at da bosnierne, da det var krig på Balkan i begynnelsen av midten av 90-tallet, så ble dette tatt opp igjen. Nå kommer det så mange, nå er det så stor krise, vi må gjøre noe med asylinstituttet. Konvensjonen passer ikke. Og da gikk man inn og så det, norske jurister og danske og svenske jurister gikk inn og så på forarbeidene til konvensjonen, og fant at man hadde diskutert akkurat denne typen situasjoner. Og så hadde man endt med en formulering. Så det gjelder situasjonen vi har i dag også. Masseflykt, man har instrumenter for å håndtere det. Problemet nå er at konfliktene er så langvarige at det er vanskelig å tenke seg at retur blir mulig, og derfor så blir de instrumentene liggende i skuffen. Veldig fint. Vi, til dere alle sammen, jeg kan ikke garantere at alle som brenner inne med et spørsmål får anledning til å stille de, men vi tar de som står i kø. Nå får vi tre nye spørsmål. Jeg ber dere om kort presentasjon og så kjapt spørsmål. Vi tar inn tre stykker. Takk. Mitt navn er Eirik Bergesen. Jeg er leder i Europabevegelsen i Oslo, og er også skribent. Har jobbet i UD. Og gikk ut for å være litt friere. Det er fantastisk å se at Frode Forfang kan være så fri som han er i det systemet.
Takk også for et fantastisk spennende debatt. Jeg tenkte bare å ta tak i én ting, og så har jeg et spørsmål. Og jeg tenker at det som Carling sier om at det er ikke EU med medlemsstatene som har feilet, synes jeg er et veldig godt poeng. For det mystiske paradokset, Petter Eide, tenker jeg, er nettopp at det er nei til EU, som da representerer i stor grad venstresiden på venstresiden, som da er for å ta inn flyktninger, for å integrere best mulig, som da legger opp til at vi hver for oss skal gjøre dette. For jeg ser at det er vanskelig å gjøre dette her utenom EU, så er spørsmålet på det. Så skulle man selvfølgelig ønske at vi var med, så vi kunne slippe å diskutere for og mot EU, men hva er det EU skal gjøre? At vi kan være med og unngå at de murene som er revet ned internt i Europa blir bygd opp igjen nå. Så er spørsmålet. Spørsmålet er da egentlig tid til sjefen min her. Altså, hva er det EU kan gjøre? Kan man de som er, fordi at, altså, det er jo en vilje i en del land, men så blir det som Jan Per Brekke sier, at den viljen, evnen, er ikke til stede. Fordi vi ikke lar koordinere oss, så går det utover viljen. Kan man hedre den viljen ved å gå på de som er mest imot å ta inn folk, som da er de nye EU-landene, som vi hjelper gjennom EØS, som får aller mest penger fra EU, men som ikke vil slippe inn noen, som ikke utviser den solidariteten som EU har lagt opp til? Kan man ikke, som Østerrike blant annet ønsker, stenge den krana? Ja, takk. En liten periode. Veldig bra. Spørsmål, neste spørsmål. Ja. Takk for det. Jeg heter Herman Smith-Siversen. For det er morsomt å se nåværende leder av Europavegsen i Oslo. Det var jeg for 15 år siden. Jeg synes at bloggen til Forfang var glimrende, en veldig god idé. Men det jeg har veldig lyst til å spørre om, for det jeg så ingen i panelet spurte om det da det ble tatt opp, er hvor sannsynlig er det at dette kan bli vedtatt i EU? Jeg vil regne med at rundt halvparten av medlemslandene i utgangspunktet er imot. Hele stripen fra Finland og sørover mot Kroatia vil være imot, og mange land lenger vest i Europa også. Fordi at det vil gi dem økt ansvar, det systemet som Forfang skisserer, selv om det er et godt forslag. Så jeg bare lurer på hvilken sjanse liksom er det for at Forfangs idé overhodet kan bli vedtatt i EU? Og hva kommer til å skje i mellomtiden mens man krangler om dette i 10 år? Takk. Veldig bra, konkret, fint spørsmål. Siste spørsmål i denne runden. Vær så god. Ja, jeg heter altså Skirbekk og er sosiolog. Og når jeg tar ordet her, så er det blant annet for å kunne snakke på vegne av formannen i den arabiske sosiologforeningen, Tahar Labib. Og han har da sagt at jeg skulle gjerne invitere noen fra Norge til den konferansen som han skal arrangere i Bahrain i desember i år, hvor han da skal ta opp spørsmålet om det image of the other, altså l'image de l'autre, fransk og engelsk der. Altså, en av de tingene som ikke har vært nevnt her, det er altså det økologiske perspektivet. Altså, vi er for mange mennesker på denne jord, og hvordan er det vi da skal kunne klare å, skal vi si, konsumsjonsnivået i Europa og det demografiske utvikling i Afrika. Altså, her er det nå 1,2 milliarder, det blir 4 milliarder innen århundre er omme. Hvordan skal vi hanskes med dette her? Det er blant annet det spørsmålet som jeg grunn tror er nok så viktig å ta opp. Nei. Jeg forstår spørsmålet litt som altså, hvordan se på migrasjon og flyktninger i et sånn type demografiperspektiv, ikke sant? Det var sånn jeg forstod det, ja. Flott. Ja, fra Eirik, du sier, hva kan EU gjøre i landene i øst i Europa? Er det mulig å stenge støtten fra EU til disse landene? Det er Jan Erik sitt spørsmål. Ja, det er klart det er mulig, men det er nok ikke tilrådelig. Jeg tror heller en skal prøve å bygge på de gode krefter som finnes. Følge Merkels utgangspunkt om at vi har mye åpne armer enn det de fleste vil ha. Presse og straffe tror jeg ikke er veien å gå, men å oppmuntre til å prøve å forstå. Er det ingen sanksjonsmidler?
Unnskyld. Er det ingen sanksjonsmidler mot land som nekter sanksjonsmidler, egentlig. Å ta imot? Ja, dårlig sanksjonsmidler egentlig. Men jeg må også si til Herman at hvis du ser på Eurostat-undersøkelser, så er ikke befolkningen så skeptiske til dette som det de politiske lederne er. Det er ganske, selv eurobarometeret i november 2015, altså midt under den verste krisen, så var det langt mindre motstand mot dette i de sentrale østeuropeiske landene enn det vi får inntrykk av når du ser på de politiske elitene. Det er ganske interessant. Sanksjonsmidler til å presse, vi holder fast for det. Er det mulig? Ja, det er sikkert mulig, men en del av dette bildet er jo også at det kommer jo mange flyktninger til Tyskland og Sverige og til dels Norge og Østerrike, fordi det er dit de har lyst til å dra. Så dette handler jo også om å overtale flyktningene til at det er, ja, Ungarn er et attraktivt sted å søke asyl. Vel, ja. Veldig fint. Neste spørsmål handlet om til Hammond, Frode, det er til deg. Er det, han, så vidt jeg forstår han, er det realisme i forslaget ditt? Hvis det forslaget skulle bli levert inn i en eller annen EU-institusjon, er det noe som helst realisme at de vil jobbe med det? Jeg husker i hvert fall at da jeg skrev det blogginnlegget, så avsluttet jeg siste avsnittet med å, eller jeg begynte siste avsnittet med å bare si at det er selvfølgelig, altså jeg husker ikke akkurat hvordan jeg sa det, men det er klart at det å endre et internasjonalt regime er ingen enkel sak, og at det er en lang vei fra en slik tanke som jeg har sådd til en eventuell realitet. Så, men hvorvidt forslaget er realistisk eller ikke, jeg la ikke mest vekt på det, jeg la mest vekt på om jeg mente forslaget var riktig eller ikke. Det var egentlig det jeg la vekt på, og så tenker jeg at hvis det i hvert fall skulle være noe tidspunkt hvor det i hvert fall var en viss modenhet for å kunne diskutere den type spørsmål, så er det akkurat nå. Så jeg tenkte altså at tidspunktet i hvert fall gjør at det er en åpenhet for å diskutere den type tanker, men hvorvidt det da er realistisk at det kan faktisk realiseres på en eller annen måte, det har jeg ikke noen veldig klar formening om, for å si det sånn. Men det er klart at det er en lang vei å endre et internasjonalt regime som involverer mange land, det er ikke noe tvil om. Men jeg tror på en måte at, men det jeg tror er at EU må spille en hovedrolle her. Og jeg er ikke sikker på om det krever en reforhandling av hele flyktningkonvensjonen heller, men det er mulig at det krever en eller annen form for tilleggsprotokoll eller tilleggserklæring som kanskje de europeiske landene kunne gå sammen om og som kunne regulere noe av dette. Så det finnes jo flere måter å tenke seg en litt mer realistisk vei til et slikt mål, da. Men at det er komplisert, det ser jo veldig klart. Jeg følger gjerne direkte på. Kan du ta det siste spørsmålet, Jørgen? Jeg tenkte at du skulle ta det. Men ja, jeg kan koble de to. Så skal du få det siste spørsmålet, ja, også. Ja. Jeg synes det er utrolig viktig å tenke de prinsipielle tankene også med en litt lengre tidshorisont, selv om ikke liksom, den løsningen i den formen er realistisk i det hele tatt. Og tenk hvis vi hadde hatt samme tilnærming til klimautfordringen, at nei, dette blir alt for vanskelig å finne ut av, landene kommer aldri til å bli enige om dette her, så ville vi ikke kommet noen vei. Så jeg synes heller at vi skal på en måte se parallellen til klimautfordringen den veien, eller på den måten at verden står overfor store utfordringer med folk som trenger å bevege på seg. Åpenbart en del ting som må løses europeisk, men også sånn som Trygve sa, vi må se videre på det, og det dreier seg jo ikke bare om alle nabolandene som nå blir støkk med masse flyktninger, men også om mulighetene for å tilby resettlement i andre land enn de som måtte nå står høyest på lista. Sånn at hvis vi tenker litt lenger, så må det være globalt, og det må være prinsipielt, selv om det da, som Jan Paul sier, er kjempevanskelig at vi vet hva vi har, og hvis vi stikker hull på det, så vet gudene hva vi ender opp med. Skirbekk spurte om forholdet mellom overbefolkning og migrasjon. Dette er noe du har studert. Ja, eller ikke akkurat sånn. Jeg tenker vel at vi skal takle den befolkningen vi har og kommer til å få, men både forbruksmønstre og konsekvensen av det er en utfordring, og forvaltningen av migrasjonen er en utfordring. Men er oppfolkningen årsak? Nei, det er å trekke det litt langt og koble de to direkte. Fint. Da rekker vi 2-1. Vi rekker to raske spørsmål til. Ja.
Ja, mitt navn er Bjørn Borch. Jeg har tidligere vært politisk rådgiver på Stortinget for Kystpartiet. Og vi gjerne kommer med en direkte utfordring til den norske Europabevegelsen. Fordi at EU foretar seg ting som er sterkt flyktningeskapende og problemskapende. En veldig alvorlig problem i Afrika er at EU har en fiskeristrategi som går på å ta afrikansk farvann, avtaler med relativt dubiøse regimer, få tak i fisken, overføre EU-flåten ned dit og feie profitten opp til EU. Jeg spurte faktisk utenriksministeren i EU om dette her er om dette her er EU-politikk. Ja, yes. Vi ønsker ikke å bygge opp en industri i Afrika. Vi ønsker de ressursene. Det er EUs interesse. Ja vel, sa jeg, men hva sier den norske Europabevegelsen? Veldig fint. Konkret og fint spørsmål. Ja. Mitt navn er Lars Martin Medios og medlem av Europabevegelsen. Og jeg tror de fleste her er enige at det er ikke Schengen som er årsaken til dagens flyktningkrise. Man hadde Schengen i nesten 20 år uten at det kom spesielt mange flyktninger i det hele tatt. Det er jo krisen i Syria som forårsaker dette her. Men kan Schengen-informasjonssystem og visum-informasjonssystemet i Schengen tvert imot være en løsning for å håndtere dette, slik at Schengen faktisk blir viktigere på grunn av krisen i stedet for at den trues? Ja, tusen takk. Bjørn Borch spurte om EU faktisk bidrar til å produsere flyktninger ved en aggressiv fiskeripolitikk i Afrika. Jan-Erik, har du betraktninger om det? Ja, ikke noen veldig kvalifiserte betraktninger, men det er en sånn myte som jeg ikke tror på. Og i så fall så er det ikke EU som driver fiskeripolitikk i Afrika. I så fall så er det da private aktører som eventuelt da fisker imot de naturgitte forutsetninger og de lover og regler og konsesjoner og så videre som da kunne vært i disse områdene. Og det siste spørsmålet fra Lars Martin var, jeg forsto at du antydde at vi har et litt for sånn problemorientert fokus på, hvor sitter du den? Ja, litt problemorientert fokus på Schengen, og at vi heller bør se på Schengen som en løsning, i stedet for å se det på som et problem. Jan Paul, hva er din betraktning om det? Er vi for problemfokusert når det gjelder Schengen-løsningen, som han spør om? Nei, det er altså tross alt jeg vet ikke hva jeg skal svare på det. Jeg tenker at det er jo en såpass, det er jo en så viktig, det er en helt sånn nøkkelinstitusjon, så det er klart det er mange sider ved det. Det er en institusjon i Europa som har vært det har vært selve det bankende hjertet, føler jeg, i samarbeidet, så derfor dette er så alvorlig, fordi det, når nå man på en måte man er liksom litt på felgen når man kommer ned på nasjonalstatene og ikke liksom har denne frie zonen med litt sånn luft i samarbeidet og er ned på nasjonalstatene, er man på felgen, hvis jeg skal bruke den metaforen. Så, men at dette, at intern kontroll, at det kan styrke, det er mulig, altså det er et teknisk spørsmål, det vet jeg ikke. Ok, og med det så gir vi oss, og da synes jeg dere skal klappe for panelet. Og hold deg på å si takk til dere der hjemme også, for dette blir streamet i de tusen hjem. Takk for sendingen, tusen takk for paneldeltakerne, og takk for frammøtet.